sykehus. Vi har øvd. Vi har øvd. Og øvd. Og enda har vi ikke mål. Men vi har tre sanger som vi har lært oss. Trestemt. Vi har lært oss uing. Vi har flirat mye. Og det er akkurat det som er lyden av trivsel. Det er mye fliring og ikke minst trivsel. Sosialt, ikke sant? Ja! Så ledelse av Thor har minsten her, som også er litt fersk i livet. Så jeg setter en liten applaus til Thor Nilsen. Vær så god, opp på det bordet.
Og det er vindsjang på kajak. Låt oss synge mer.